Er du fersk i FAU, eller sitter i et FAU med mange nye fjes? Ja, da må du følge med nå. For i dag så skal vi bidra til å gi dere en flying start med FAU-arbeidet. Og kollega Anette Nagelus, hvorfor er det så viktig å få en god start på FAU-arbeidet? En god oppstart er en investering i resten av skoleåret, og ikke minst også i elevenes skolemiljø. Samarbeid både innad i FAU og mellom FAU og skolen bygger på tillit, og den tilliten den skal vi ikke ta for gitt. Den må faktisk opparbeides. Hvordan arbeidet starter kan være helt avgjørende for at FAU blir et sted der det er trygt å være, der det er trygt å ta ordet, der det er rom for engasjement, takhøyde for ulike meninger og ikke minst mulighet for å komme med spenstige ideer. Når FAU får en god start, så legger det grunnlaget for samarbeid som preges av åpenhet, respekt og et felles ansvar. Det handler rett og slett om å skape et felles vi. Det var det felles ansvaret, men skolen har jo en oppgave, og FAU har en oppgave litt sånn hver for seg. Vi kan kanskje ta skolen først da, i oppstarten. Hva er det som er skolens oppgave da? Skolen har ansvaret for å sikre gode strukturer og rutiner for samarbeid. Det kan være for eksempel med foreldrene generelt, altså store foreldregrupper, men også FAU spesielt. Og da tenker vi i praksis at det handler om å få i gang et oppstartsmøte som setter FAU bokstavelig talt i gang. I et sånt møte så tenker vi det er naturlig at skolen gir en del informasjon om skolen. Det kan være nøkkeltall, det kan handle litt om å bli kjent med ledelsen, utviklingsområder og så videre. Og sist, men ikke minst, at man har en gjennomgang av hva det vil si å sitte i FAU. Hva rolle har FAU selv da, når de skal komme seg i gang? Vi tenker at FAU bør jobbe med dette her med kontinuitet, sånn at man slipper å begynne på nytt hvert enkelt år. I tillegg så er det også nyttig å planlegge for en liten overlapp, at for eksempel gammelt FAU sitter fram mot høstferien, og at den nye kommer fra skolestart. Da er man på en måte dobbelt mannskap i starten, og det gir en unik mulighet til å sette i gang kanskje et hyggelig trivselstiltak i skolestarten. Og til det jeg har nevnt nå, både for skole og FAU, så har vi laget noen ressurser. Det handler om en presentasjonsmal for skolen, hvor man kan putte inn det man vil av opplysninger, som man tenker er nødvendig for FAU-medlemmene. I tillegg så ligger det også en presentasjon om hva det vil si å sitte i FAU. Og sist, men ikke minst, har vi laget en samtaleduk som FAU-medlemmene kan bruke for å litt sånn systematisk bli kjent i oppstarten. Og denne kaller jeg for en startpakken, den finner du på nettsiden vår, så det er bare å gå inn, laste den ned og bruke den til det du trenger på din skole. Men nå så skal vi snakke om forventningsavklaringer, og når vi snakker om forventningsavklaringer, så handler det egentlig om å gjøre tydelig hva vi kan forvente av hverandre, og hva vi ikke kan forvente av hverandre. Få noen eksempler da på dette her. Ja, det kan for eksempel være nødvendig å avklare rektors rolle i FAU. Vi får en del henvendelser som handler om i hvilken grad skal rektor være med på FAU-møter for eksempel. Noen opplever at rektor er fraværende, andre opplever at rektor er til stede hele tida. Så et sted midt imellom der er det jo viktig å være hvis også FAU skal være opplyst nok til å ta gode beslutninger på vegne av elevene. Det kan også være nyttig at FAU snakker sammen om hvordan informasjon skal deles innad i FAU. Det vil alltid være sånn at den som kanskje er leder sitter på mer informasjon enn resten. Så hvordan sørger man for en informasjonsflyt da? Og så er det sånn at potensielle seere her er jo kanskje og sannsynligvis ferske FAU-medlemmer, eller så sitter de i et nyoppstartet FAU med mange andre nye fjes rundt seg. Hva er det viktigste å ha på plass etter at de har gjennomført det aller første FAU-møtet? Det viktigste etter et oppstartsmøte må jo være at hvert enkelt medlem går ut fra møtet og har en type overordnet forståelse av hva som er oppdraget, og hvordan man skal løse dette her sammen. Skolen legger rammene gjennom struktur, informasjon og forventningsavklaringer, og FAU kan fylle de rammene både ved å skape gode relasjoner, være engasjerte, og sist, men ikke minst sørge for den kontinuiteten. Når forventningene er avklart tidlig, så blir FAU et fellesskap. Det er flere tør å bidra, og det samarbeid med skolen faktisk oppleves som et felles ansvar. Det var altså kort og godt om oppstarten i FAU, men trenger du å få litt mer sånn input om akkurat konkret hva du skal gjøre i oppstarten, så anbefaler jeg dette heftet her. Foreldrenes arbeidsutvalg, alt du trenger å vite om det. På side 12 og 13 så finner du masse fin informasjon om hvordan du starter opp og gjør den jobben. Så nå, når vi har fått en god start på FAU-arbeidet, så er det på tide å se litt fremover.
For å få til det, så det viktig å organisere seg godt. Og her kommer du inn, Anette. Hjelp oss litt. Hvordan skal vi organisere et FAU-arbeid? Når FAU godt organisert, så blir arbeidet både enklere og mer effektivt. Og det handler om å vite hva som skal gjøres, når det skal gjøres, og hvem som har ansvaret. Ikke minst så handler det også om å legge til rette for at hele foreldregruppa får innsikt i det som FAU jobber med. Og med noen enkle rutiner på plass, så slipper vi å begynne på nytt hvert enkelt år. Og på den måten så får man også spisse arbeidet og kunne fokusere på det som faktisk betyr noe for elevene. Og totalt sett så jo det kanskje det mest meningsfylte ved et FAU-arbeid. Så du snakker rett og slett om å få en struktur på det. Men det jo sånn at skolen har en rolle, og FAU har en rolle i hvert fall. Så hvordan skal skolen hjelpe FAU til å organisere seg? Aller først så tenker jeg det viktig at skolen tar initiativ til samarbeid og sørger for at FAU-arbeidet får en naturlig plass i skolens praksis. Da kan skolen også tilby hjelp med publisering av referater for eksempel, og ikke minst også sørge for arkivering av viktige dokumenter, så man har det for ettertida, og også kan ha den røde tråden et sted. I tillegg så kan skolen formidle konkrete behov til FAU, for eksempel om arbeidsgrupper, sånn at FAU kan organisere innsatsen mer målrettet. Men hva da FAU sin oppgave oppi dette her? Hva rollen deres? Vi ser at det en stor fordel at FAU lager enkle rutiner. Det kan være i form av et årshjul som beskriver litt sånn de aktivitetene som skal gjøres, tidsbestemme dem og også ansvarliggjøre hver enkelt. De bør også sørge for at møteinnkallinger og referater skrives og publiseres, sånn at man får den innsikten som vi ute etter. Og så det jo sånn at noen skoler har veldig store foreldremasse, altså det små skoler og det finnes store skoler, og de store skolene har nødvendigvis flere foreldre, og da blir FAU større. Hvordan skal man gjøre for å få organisert så store FAU-er da? Et grep kan være å nedsette et styre som på en måte drifter FAU, og kanskje også de som har den tetteste dialogen med skolen. Og så kan resterende FAU utgjøre ulike typer arbeidsgrupper. Hvis man organiserer det på den måten, så det også en større mulighet for hver enkelt til å bidra inn der hvor man tenker at man har både interesse og kompetanse. Da. Noen liker planarbeid, og andre liker praktiske ting, så her det en mulighet for alle. Det kan være Halloween-kvelder, det kan være trafikksikringstiltak, det kan være dette her med å lage en type utstyrslager. Vi har jo også laget noen ressurser til dette temaet. Det blant annet en mal for årshjul, vi har en mal for møteplaner, vi har maler for innkalling og referat, og sist, men ikke minst, så har vi også laget en samtaleduk for FAU, som nyttig i forhold til dette her med idémyldring, en strukturert måte å løfte mange ulike ideer på, for å få på bordet hva FAU-medlemmene har lyst til å jobbe med og gjøre for elevene. Men nå har vi kommet til dette med gratisprinsippet, og det betyr jo i praksis betyr det at norsk skole den skal være gratis. Og så var det sånn at vi har gjennomført en foreldreundersøkelse der vi stiller litt spørsmål til foreldre om gratisprinsippet, om de opplever at skolen gratis. Og det har vi rett og slett gjort noen funn som kan være fine å ta med seg inn i FAU-arbeidet, sånn at FAU kan bidra til at skolen faktisk klarer å kjøre en gratis drift, for å si det sånn. Kan du fortelle litt om de? Ja, jeg har plukket med meg 5 ulike ting. Det ene det at vi ser at veldig mange foreldre opplever brudd på gratisprinsippet. Og her tenker vi at FAU kan bidra med å løfte fram like muligheter for alle, og også undersøke hvordan skolen sikrer gratis deltagelse på ulike ting. En del foreldre opplevde i denne undersøkelsen også at turer og aktiviteter medfører noen kostnader. Her kan FAU samarbeide med skolen både om utlånsordningene som jeg nevnte, men ellers også bevisstgjøring rundt skjulte kostnader. Vi fant også at en del foreldre opplever at klassekasser og foreldredrevne aktiviteter kan utfordre gratisprinsippet. FAU bør jo utvikle felles rutiner, sånn at foreldre kan være trygge på at det å samle inn penger det frivillig, og det anonymt. Og de summene som kommer inn, de brukes på hele klassefellesskapet, uavhengig av hvor mange som faktisk har bidratt inn med penger. Sosiale aktiviteter i skolen og foreldrenes regi ikke alltid gratis, og FAU bør derfor vurdere kostnadsnivå når de selv skal arrangere ting. Tenk over at her skal det være mulig for alle å delta. Avslutningsvis så står vi også noe viktig, og det at den store hopen av foreldre de står bak gratisprinsippet. Det viktig for norske foreldre at skolen gratis, og vi ser også at det en stor fordel at foreldreaktiviteter som skjer liksom på kveldstid, men kanskje på skolens område, da, at man sørger for at det så billig som mulig, og aller helst uten kostnader, som kan utfordre familiens økonomi.
Ja, men da har du overbevist meg om at det er viktig å organisere seg godt i FAU. Annette, hva betyr egentlig samarbeid og medvirkning sånn i praksis? Ja, et godt samarbeid mellom skole og FAU bygger på gjensidighet, og det handler om at skolen trenger foreldrenes innsikt i ungenes hverdag. Og FAU trenger på den andre siden en skole som gjerne vil ha foreldrene med, som deler informasjon og gir rom for medvirkning i viktige saker. Rett og slett ha foreldrene med på lag. Medvirkning handler jo ikke om at foreldre skal bestemme, men at de skal kunne være med å belyse saker, bidra med erfaringer og innspill som gjør at skolen kan ta bedre beslutninger på vegne av elevene. Og når begge parter har tydelige roller i dette samarbeidet, så blir det også mye lettere å finne gode løsninger sammen. Hva skal skolen bidra med inn i dette samarbeidet da? Skolen bør sikre jevnlige møter med FAU, der man kan diskutere pågående saker, men også utveksle ideer. For det handler om å drive arbeidet videre. Skolen kan også definere tydelig hvilke rolle FAU skal ha i ulike saker, men også være åpne på hvilke beslutninger FAU kan være med å påvirke. Og så bør skolen sørge for at FAU er godt opplyst og oppdatert, sånn at de kan ta gode valg på vegne av elevene. Og det var skolen, men hva er FAU sin rolle? FAU skal snakke til, med og på vegne av hele foreldremangfoldet eller foreldrefellesskapet. Også de som selv ikke møter i FAU, og det er jo veldig mange totalt sett. De må være bevisste på FAUs mandat og oppgaver, og respektere skillet mellom skolens og FAUs ansvarsområder. Og så handler det om å være en konstruktiv bidragsyter. Løfte frem det som fungerer, og kanskje peke på hvorfor, for det vil man jo gjerne ha mer av, det som er bra. Men samtidig bidra med konkrete innspill til hva som kan gjøres bedre og hvordan. Så er det sånn at igjen så har vi i FUG utviklet noen ressurser som vi tenker kan være anvendbare i denne fasen, når FAU er godt i gang med arbeidet sitt. Og det handler om en flyer, eller en liten sånn kort plakat, som handler om å skape et felles vi, som tydeliggjør skolens og foreldrenes ulike roller, men felles mål. Dette her med elevenes trygghet og trivsel primært. Så har vi også laget et evalueringsverktøy, som vi kaller vurderingskrysset. Det er nyttig i mange sammenhenger, både internt i arbeid, men også i møte med skolens arbeid. Og sist, men ikke minst, så har vi en inkluderingsplakat med 10 gode råd til foreldrene. Da har vi sett på skolens ansvar, vi har sett på FAU sitt ansvar, men hvordan fungerer det i praksis? Så har du noen eksempler på en sak der foreldrene og FAU får være med og medvirke i skolen? Altså på skoler der dette her fungerer godt, så ser vi at skolen har FAU-arbeidet langt fremme i tankene når noe skal besluttes, eller man skal gå inn i et type utviklingsarbeid for eksempel. Det kan handle om mange typer beslutninger, alt fra små justeringer i hverdagen til større prosesser. Så er det også sånn at FAU på sin side alltid skal ville skolen og elevenes vel, og da bør de ha lav terskel for å sjekke ut ting med skolen, men også si ifra til skolen hvis de sitter på informasjon som man tenker at dette her bør skolen vite. Som vi ofte sier når vi er ute og holder foredrag, altså det skolen ikke vet, kan den heller ikke få gjort noe med. Et tema vi vet mange engasjerer seg i, det er jo leksepraksis. Her kan det være gull verdt å ta foreldre med på råd. Spørre hva som fungerer hjemme, hva er det som skaper stress, hva er det som gir foreldre gode opplevelser av å kunne bidra, uavhengig av bakgrunn, og hva er det som kan gjøres bedre eventuelt. Og så er det et ord vi i FUG er opptatt av, og det er dialog. Hva legger vi i det å føre en god dialog? Ja, vi pleier å bygge det litt opp rundt det vi kaller dialogens 4 prinsipper, og det handler om å ha en vennlig tilnærming til det som skal formidles. Det andre handler om å være interessert, gjerne gjennom å stille spørsmål, oppklarende spørsmål, avklarende spørsmål, og også være litt sånn bevegelig da. Hvis alle sitter på sine faste meninger og ikke er litt sånn i flyt og tuner seg inn på hverandre, så får man jo ikke noe nytt ut av det. Og her kommer vi også inn på det som jeg tenker er helt sånn grunnleggende når vi snakker sammen, det er jo det å ha respekt. At vi har gode relasjoner og kan oppleve at det samarbeidet gir oss noe, og da må vi respektere hverandre og ta det med inn i dialogen. Kan du gi et eksempel på hvordan vi skal snakke sammen når vi er uenige eller ser ulikt på en sak? Ja, den handler om å beskrive synspunkter uten at man tenker at det er fasiten. Det handler om å fortelle hva synspunktet bygger på, uten at man skal tenke at man beviser noe, men være bare med å belyse en sak da. Deretter invitere andre til å dele synspunktet sitt,
Sjekke ut at man har forstått det riktig, gjerne gjennom å liksom omformulere og spørre, har jeg forstått det riktig hvis det er sånn og slik? Også legge merke til, eller sjekke ut viktige antagelser. For noen ganger så legger vi mer i det en annen sier enn det som faktisk er realiteten. Og når man har fått gjort alt dette her, så er det et rom for å etablere et felles grunnlag. Og greier man det, så kan man også kunne lage en plan for et videre arbeid. Og man kan jo ofte være uenige om at man er uenige om en ting, kanskje? Ja, og det er jo også helt greit i enkelte saker. For det er ikke sånn at FAU nødvendigvis skal være enige hvis man skal gi innspill til skolen. Man skal representere mangfoldet, og det kan bestå av mange ulike synspunkter. Og da kan man legge disse ulike synspunktene på bordet og si at ok, dette representerer foreldremangfoldet. Mange ulike behov. Så må skolen ta det til etterretning i sine beslutninger. Men når skolen og FAU sklir skikkelig godt, når disse tingene går bra, går seg til, hva er gevinsten? Hva er det man kan få til da i praksis? Når samarbeid fungerer godt, så kan FAU være den drivkrafta som gir det lille dyttet til skolen, som setter den ekstra lille positive spissen på det som skjer. Og det er veldig positivt for elevene, men jeg tror også at det gir positive ringvirkninger både for ansatte og kanskje også for hele foreldregruppa. Det var alt man hadde om samarbeid og medvirkning. Men hvis du tørster etter mer da, så er det som vanlig denne her boka her. FAU. Alt du trenger å vite om Foreldrenes arbeidsutvalg, FAU. Hvis du vil vite mer om medvirkning og samarbeid, så kan du bla opp på side 16 og 17, for der finner du masse snacks om hvordan du får til dette her med medvirkning og samarbeid. Og da gjenstår det rett og slett for meg å ønske alle der ute lykke til med den viktige jobben.